til fredagspraten. Tusen takk. Det jo fredag og det kamphelg, men hva ser helga ut for Ulrik Saltnes? Det blir rolig greier. Det regner med vi reiser til Oslo allerede på lørdagen, og så blir det vel helg på et hotell som vanlig. Det det som normen for en fotballspiller. Ja, stort sett. Det mye dødtid. Du må være god og kjede hvis du skal være fotballspiller. Du god til å kjede? Ja, jeg tror jeg er ganske doven fyr. Det verre for romkamerat med Lode. Han har ADHD helt opp i halsen, så han sliter bedre med å komme seg til ro. Klarer dere å balansere hverandre da, når det kveldstid å sitte på hotellrommet? Ja, jeg har med ørepropper og lapper for øynene og hele pakken, så jeg bare ligger helt i ro og kulen mens han ligger og klør seg på siden. Så ja, hva ser Ulrik Saltnes på hvis dere på hotellrommet på en lørdagskveld? Og hva Netflix, eller det lørdags TV2, eller hva det går i? Nei, du kan ikke stole på underholdningen på hotellrommet. Du må ha med egen. Så for mitt vedkommende så er det enten å lese bok, eller å sitte meningsløst og trykke på iPaden. Det vel stort sett det tiden går bort, da. En EM nå for tiden, får du med noe av det? Ja, jeg får jo sett en god del EM, det gjør man jo, men man blir jo lei der også. Så jeg føler EM er mest sånn, det deilig for da det sommer, men selve fotballen, det liksom, det har man sett før. Det har man sett før. Har du noen favoritter, eller noen som du tror tar hjem pokalen i år? Ja, jeg håper og tror litt på Italia i år. Jeg synes de har et ganske kult lag. Mye kule typer. Og så er det artig hvis de klarer å slå litt tilbake etter noen magre år. Absolutt. Dere hadde jo kamp på onsdagen. Det ble jo et lite målkalas. Du selv banket jo inn 2 mål da. Hva var kampen mot Strømskotse? Nei, det var ganske bra. Vi følte vi kom ut med en bra energi, og klarte å kjenne igjen mye av det vi har øvet på. Og så, for mitt velkommende så var jeg veldig usikker på om jeg skulle spille, for jeg hadde såpass vond lysk. Men da var det deilig at kampen var så å si ferdig til pause, og så kunne jeg bare rolig trekke meg tilbake og se på de andre i jobben. Ja, det var jo heldig for meg. Jeg hadde jo det på fantasy, men det var litt minus at du gikk ut etter pause. Ja, jeg tror det hadde kommet noen flere poeng hvis jeg hadde blitt på banen resten av kampen, men vet aldri. Vet aldri. Dere hadde jo en liten blemme mot Odd. Det er jo lenge siden dere har tapt en kamp, og dere skapte jo egentlig også veldig lite i den kampen. Det er jo ikke helt slik man har vært vant til å sette dere. Hva som skjedde der? Det er litt sånn vanskelig. Fotball er jo litt sånn tilfeldig, da, men det startet jo på verst mulig måte at de får et mål ut av absolutt ingenting. Og så la de seg jo så lav som det går an å ligge da, for et lag. Og da var vi rett og slett ikke dyktig og kreativ nok den aktuelle dagen til å bryte dem ned. Så var det varmt, og det var tørt, og der fikk vi mer nok med å bare prøve å skape noen sjanser i det hele tatt, og det gjorde vi jo nesten ikke i det hele tatt heller, så ja, det var ikke noe bra kamp for oss, men man fikk i hvert fall tydelig se den del utfordringer vi hadde i etablert angrepsspill, og jeg synes vi har tatt bra læring av det i ettertid. Var det en liten wake-up call for Bodø Glimt, som er vant til å skape, gudene vet hvor mange målsjanser i løpet av en kamp? Jeg vet ikke om det var en sånn wake-up call, men man ser i hvert fall hvor små ting det er som gjør en enorm forskjell i fotball, og det er egentlig ikke så mye som er forskjellig til de to neste kampene etter Odd, men det ser helt annerledes ut, for at du gjør mange små ting. Men det sprer ikke en sånn usikkerhet, da, eller sånn, det var jo bare én kamp, men det virket ikke som at dere tok med noe mye av den inn til Strømskotse-kampen. Nei, man må jo prøve å legge ting bak seg, men altså, ja, alt har du med der i fotballen, og det er klart, man blir usikker når man spiller en dårlig kamp, man blir usikker når man gjør en dårlig passning, man blir usikker når man leser noen som sier at du ikke er noe særlig god, det får man liksom ikke gjort noe med, og så må man jo bare prøve å håndtere det best mulig, da, og fokusere på det du kan gjøre noe med, og jeg synes det har vi klart etterkant av Odd-kampen.
Ja, for det tenker jeg på forhold til Bodø-Glimt på publikummet. Det har jo vært litt triste tider med at liksom folk ikke har kunnet ha fått komme på kamp, men det snur jo heldigvis litt rann nå. Men hva er stemningen hvis du går rundt i Bodø-byen? Er Bodø-publikummet ivrig? Ja, altså, folk er jo veldig fornøyd. Og så er det jo klart... man blir fort høy og mørk, og man blir fort å forvente ganske mye. Møtte før Odd-kampen, da tror jeg vi hadde vunnet fire og en uavgjort. Da møtte naboen min Gerd i gangen. Hun følte sånn halvveis med på fotball. Og da ristet opp hodet tristende og sånn og spurte, går det bra med meg? Noe som det går så dårlig med Glimt. Så det sier jo litt om den forventningen som begynner å skape seg rundt og i byen. Da. Det er nye tider, for å si det sånn. Det er nye tider. Det høres ut som Bodø-Glimt begynner å bli nye Rosenborg, for dem er jo Rosenborg-publikummet er jo veldig vant til å vinne der. Det er heller ikke bare om du vinner 2-0, da skal du plutselig ha vunnet 4-0, har jeg hørt rykter om. Ja, jeg tror det sprer seg kjapt, det syndromet det er, ja. Og så får det jo bli opp til oss som faktisk står i det, og være litt realistisk og uanfekta av det som er foregår rundt. I dag kom det jo beskjed om at det er lov å ha 5000 på tribuna. Nå er jeg jo litt usikker på om det gjelder allerede fra søndag, eller om man rekker egentlig, for det gjelder allerede fra søndag, men det spørs om man rekker å få det i gang. Men hva skal det bli å få litt publikum på tribunene igjen? Nei, det blir jo helt fantastisk å få lov til å dele det litt med flere mennesker. Og så gir det jo en helt annen energi og nerve i fotballkamper som vi alle har samlet veldig. Vi hadde en spiller nå nettopp som var med Island i Polen og spilt foran noen av 20.000. Så han har glemt av hvor mye energi det gir å spille foran så mye folk. Så det gleder vi oss veldig til. Det skjønner jeg. Man ser jo det på EM-kamper nå. Det får en ny dimensjon av at publikum er tilbake. Det er en tredje part, ja, som dessverre har manglet veldig siste året, og det har vært tydelig, og både for dem som spiller, men også dem som ser på. Hvis er ambisjonene videre for det da, Ulrik? Du har jo kontrakt ut 23. Ser du for det å få testet utlandet på et tidspunkt? Ja, altså alle går vel rundt med en slags drøm om å på en måte komme til et sånt nivå der man virkelig får utfordret seg selv helt maks, og hva man skal si, får ut potensialet sitt som fotballspiller, og det bærer jeg på, og er jo absolutt åpen for hva som kan skje i fremtiden. Men så er det klart, det der er jo deluxe, 1000 forskjellige faktorer som ikke jeg har kontroll over i det hele tatt, så det er veldig vanskelig å skulle ta stilling til, og jeg prøver vel å leve livet mitt mest mulig som om ting er normalt, og sånn her skal det forbli lengst mulig, så får vi bare se hva som skjer. En landslaga, du har jo fått en del lagkompiser som er med der, ser du for det en landslagsplass på det i fremtiden? Nei, jeg har vel ikke sett det for meg, men etter hvert som man har blitt mer og mer nevnt, så har det blitt vanskelig å ikke få det med seg, og da igjen så snikte seg jo inn en sånn tanke som hadde vært artig å være med der, men jeg vet ikke, det er ikke opp til meg å avgjøre, og det eneste jeg kan gjøre er å fokusere på meg selv, og jeg er stille hvis jeg blir kalt opp, men frem til da så regner jeg med at de ikke har bruk for meg siden de ikke har kalt opp. Vi må jo snakke litt om Champions League, for det nærmer jo seg Champions League-kvalifiseringen da. Dere trekkte jo Legia Warszawa. Hva vet du om det laget? Nei, vet lite. Jeg vet at de har vel vunnet serien der, hva det er, 8-10 siste år eller noe sånt, og at det er på en måte det dominerende laget i Polen. Nivået i Polen, aner hvem. Men jeg vet at de har en ganske bra seeding. Så hvis vi slår dem, så får vi seeding av deres, og det er jo veldig beleilig for resten av kvalifiseringen. Og så tenker jeg at det var ikke det letteste laget vi kunne møtt, men jeg tror ikke dem heller er superfornøyde med å møte oss. Jeg tror kanskje vi var det verste laget dem kunne møtt, så nei, jeg tror det blir artig og en god utfordring for oss. Det kan jo bli en veldig spennende kamp da.
Ja, jeg blir skuffet hvis det ikke blir spennende. Så vi har absolutt ikke tenkt å legge oss ned og dø. Vi har tenkt å prøve å prestere best mulig, vi. Så får vi se hvor gode vi er. Hva er forskjellen på å spille mot et utenlandslag kontra et norsk lag? Nei, det er litt mer kynisk. Det er litt mer påvirkning av dommeren. Enkle frispark. Og de vet òg at lista legges veldig lavt. At de kan alltids bare få kroppen foran, så detter de ned og får frispark. Det er de veldig gode og bevisst på å bruke. Og så er det litt mer, iallfall i den erfaringen, er litt mer sånn variabelt tempo enn i Eliteserien. Der ting går veldig sånn jevnt dur hele tida. Så er de litt flinkere kanskje å ta det med ro når det trengs, og så eksplodere når det er mulighet for det. Det er litt vanskeligere å forholde seg til. Men jeg syns ikke vi skal snakke forskjellen så forbanna stor på norsk fotball og utenlandsk fotball, for det er det faktisk ikke. Og jeg tror vi i norsk fotball har laga den forskjellen mentalt litt for stor, for jeg ser ganske ofte både med landslag og klubblag fra Norge når de spiller mot utenlandske motstandere, at de er så fulle av respekt og så redde i de valgene de tar, at det ser nesten bare litt tåpent ut. Så jeg tror ikke vi skal falle i den fella. Da blir iallfall jeg skuffa. Ja, det høres bra ut. Det høres ut som dere er klar for å ta Lega Warszawa. Har dere troa på dere? Ja, for så, det kan jo hende vi får bank, men vi skal iallfall prøve vårt beste. Altså, som sagt så blir jeg skuffa hvis vi ikke prøver, iallfall. Det er det verste jeg ser, når norske lag drar ut og nesten ikke prøver. En kamp dere virkelig prøvde på, var jo mot Milan. Dere tapte jo 3-2, men det var jo ingen som skal ta over fra dere at dere prøvde. Ikke svar inn følelsen da når dere gikk ut på San Siro. Nei, jeg tror man var ganske redd og nervøs, mange av oss, som man blir. Og det er jo bare en del av det, og det må man jo bare håndtere. Og på en måte ønske velkommen, for du får ikke gjort noe med det. Og det blir helt sikkert ganske likt i Polen òg, når det blir opp mot 30 000 tilskuere. Du kommer helt sikkert til å bli redd og nervøs da òg. Men du må jo bare prøve å prestere ditt beste, uavhengig av hva du føler. Så San Siro-kampen blir iallfall et minne for livet, sjøl om det nok kunne endt bedre enn endt. Så hvis man ser tilbake med Champions League, nå har jo Rosenborg er jo det laget som har spilt Champions League i Norge. Har du noe liksom følger du med da? Hvilke minner har du fra den tida, på en måte? Nei, jeg husker jo det var jo alltid onsdag eller torsdagskveld, så var det jo Roar Stokke og Champions League med Rosenborg. Det var jo det, og det var jo stor stas å komme seg til Lerkendal som ung gutt og se på. Og det er liksom, det føles helt uvirkelig lenge siden ut, da, men og usannsynlig ut, men sånn var det faktisk den tida. Og jeg syns det er på tide at vi iallfall kan klare å skape noe lignende med et norsk lag igjen, for det tror jeg vi er gode nok til. Vi må bare tro på det. Det gjelder å bare tro på det. Avslutningsvis, da, dere tar turen til Oslo på søndagen. Dere skal møte Vålerenga. De har jo vært litt varierende i det siste i prestasjonene sine. Hvordan ser du på kampen mot Vålerenga? Nei, det blir kjempetøft. Det er et utrolig godt lag med masse gode spillere og en enkel og, hva skal jeg si, vel innspilt spillestil som alle der forstår. Så det blir en kjempestor utfordring for oss. Så får vi se da, hvor gode vi klarer å være. Vi har snart spilt ferdig en tredjedel av sesongen. Syns du man ser konturene av en tabell sånn som den kan se ut i november? Jeg aner ikke. Ikke peiling. Jeg har registrert at vi ligger øverst, men utover det så gir den meg dessverre utrolig lite, den tabellen. Altså, i hvert fall på denne tida av året. Så jeg syns iallfall vi har grunn til å være fornøyd med våre egne prestasjoner. Og utover det så er det ikke så mye mer å hente fra den tabellen. Utover det så er det ikke så mye mer å hente. Da får vi bare vente og se. Det er ikke så mye annet å gjøre. Så får vi ønske deg lykke til på kamp i helga, og så får du nyte kvelden i Bodø før du reiser til hovedstaden. Takk, takk.